Faen, ikke... Pass nå! Ah, stopp! Stopp! Oh, faen! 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 Hva er reaksjonen at du har? Ja. What's up, motherfucker? Ja. Ok. Hva da? Jeg er beklager for dette, men se bak setet. Det er ingenting. Oi! Å, fy faen! Ok, ok, du. Du må faktisk ha spørre det. Ok. Nei, jeg tror ikke jeg gidder. Det er jo stærlig. Ja, jeg sier det jo! Fy faen! Hallo? Fy faen, hvor det... Åh, det svir i nesen! Fikk du det i nesen? Ok, så nå skal Olene prøve å ølkjøre for første gang med... Nei, men da... Olene ølkjøre med... manuell gir for første gang, så jeg er jævlig spent på å se hvordan dette går. Jeg tror vi kommer til å dø, men... Og Helene, hun er jo første pilot når vi har kjørt, hun kan jo alt dette her. Så hun... ingen problem å kjøre. Vet du hvordan hun gjør det? Ja, Andrea som visste det. Jeg holder inn i kløtsjen og bremsen. Nei, eller... ja, kløtsjen og bremsen, ikke sant? Begge to? Nei. Ja, dere må jo si det da, hvis jeg ikke vet det! Dere ser jo der som to... To... Ikke, ikke voldtag i stanga. Kløtsjen sakte ut samtidig så du gjør litt lykke, ass. Så kjenner du når bilen begynner å ta. Slipp og slipp og slipp. Slipp forsiktig. Sånn, hold gassen sånn, og så slipp du kløtsjen forsiktig. Og så gir gass. Det funket! Kjør! Du kjør! Og det du holder i meg for. Skje av. Jeg kjører jo! Men du må jo ikke, du må faen ikke... Pass nå! Stopp! Stopp! Du kan jo ha litt å komme og si det her. Ser du noe rett bak? Du må jo se i speilene, eller? Du må jo se! Jeg ser jo, men det er hun som har styrt! Jeg liker at du ser det i fanget ditt, det er det som går her. Du kan ikke se det i gulvet og lure på om at du kan rygge rett bak. Rygg! Slapp av sakte nå. Gjør dere dette på meg? Åh, satan i helvete. Klart det er ingen. Jeg tror jeg må slippe litt flest luft. Det er så jævlig nervøs av bak at det dugger på rom. Satan. Sånn. Det kan dere gjøre. Gjør det da. Åh, det blir jo ikke rett igjen. Sånn. Jeg liker at det er min egen bil, og så vil jeg at hun skal kjøre. Skal. Sånn. Hvordan føler du kjøringen gikk, Lena? Og hvordan føler du hun kjørte? Andreas er inne på rommet sitt nå. Og jeg skal ta et iskaldt glass med vann. Dette er en liten revenge, for han gjorde det samme for meg i dag. Så det blir litt revenge tilbake. Ok, så da var denne ukens video over, og... husk å like hvis du digger videoen, og abonner. Vi er snart på 100 abonnenter. Jeg tror vi har 74 nå, så vi mangler bare 26 abonnenter. God matte, Andreas. Men uansett, like og abonner. Og så i tillegg skal jeg prøve å legge ut en video hver uke nå, fremover, så lenge jeg har tid og kreativiteten til det.